Hvor vil du at jeg skal se? På kamera, eller? Aldri sagt et ord. Jeg får bare pass på seg, da. Det blir fortsatt, da. Aldri dusja. Ja, det blir realt umatt til hvert måltid. Den tøff. Da begynner det å stå om liv, andres liv, da. Nei, da får vi ta med. Jeg klarer 50. Det er greit. Hæ? Jeg har 100 også. Ja. Vi får bare få ut her. Definitivt en grisli helme. Nå måtte jeg vinke farvel til hundelivet, men ok, da heller det. Heller det? Ja, enn å jobbe på kontoret, ja.